Titanic. On l'a dit notre rien. Finis quoi? Femme de freak moi. On l'a dit notre Damn it! You're making you again! Yes! You won me the ticket! Give me the ticket! Give me the ticket! I'm going to Titanic! And you gon' get it! I'm going to Titanic! Titanic, det er toa. This must be my room. Room service? Jag vill ha en glass. En pingvin! Og hvem er du, vakre dam? Jeg er Rose. Du ser ris. Det er jeg klar. Vil du følge med meg på en drink? Nei. Titanic, det er tre. Jeg kjenner meg så innfanget og falt. Hva gjør du? Jeg tenker hoppa. Hvorfor da? For at jeg er for dårlig. Hvorfor? Du er rik og du har allting. Titta, du äger nesten hele denne båten. Men jeg vil ikke være rik. Jeg vil være som du, fattig og ful. Ja, men det er veldig kaldt der, så om du hopper i, så fryser du ihjel. Men det bryr jeg meg vel ikke om.